Nazistenes Weihnachtsfest, 19 Gerneckerstrasse, Garmisch, Tyskland, 24. desember 1944. Elsie Schmidt har nettopp gjemt en jødegutt på rommet sitt, på toppen av et bakeri, hvor hun bor sammen med familien sin. Dette er utgangspunktet for en utrolig spennende bok, Bakgrunnsdatter av Sarah McCoy. Den ligner litt på boktyven, men samtidig så er det en helt annen type fortelling, og den har også en parallellhistorie i dagens USA. Den er gripende, den er hjerteskjærende, og den bør leses. Så for alle som likte boktyven og syns bøker om 2. verdenskrig er fascinerende, og eventuelt bare vil ha en veldig gripende bok, så les Bakgrunnsdatter av Sarah McCoy.